I Driva så strekker fjellene seg høyt, og elva, den virkelig storslått og forlokkende med sitt blågrønne vann, hvor man kan se metervis. Men fisken, den fortsatt vanskelig å spotte, til tross for sitt klare vann. Vi nå på Nordmøre i Møre og Romsdal, i Driva. Og dette her, det etter min mening en av de fineste elvene i Norge. Dette her til tross for at de lokale kaller smålaksen for en svel. Jeg forstår godt at dette her en elv hvor lakselordene har strømmet til siden 1840-åra. Vassdraget har sitt utspring i de sentrale delene av Dovre, og den lakseførende delen av Driva omfatter ca. 85 kilometer fra Sunndalsøra og opp til Stoan på Oppdal. I tillegg det flere sideelver som lakseførende, som sideelva Grøvu, som lakseførende i 7 kilometer. Nei, du ser her pepper, saus og kryddersmør, og rett ved siden av det så skulle du få prøve noe chili i dag, da. Driva dessverre gyroinfisert, og Driva-regionen trolig den første regionen i Norge som ble smittet av Gyrodactylus salaris tilbake på 1970-tallet. G. salaris en dødelig parasitt for laksen. Ja. Er du ferdig da, tror jeg? Ja. Hvordan føles det å være så drastisk at du går til 50 gram møresild på natta når vi lagt og så går og fisker? Torsken glemte jeg. Jeg skal gjemme den. Kom jo noen folk, vet du, du lurer på hvem i alle dager som fisker med fluestang og... Gjøran, vet du, han har rigget seg til. Det her har vi sett tidligere også. Det en gjenganger, faktisk. Det jo fluefiske der, ikke det? Jo. Dobbeltsing? Jo. Jeg vet ikke hva jeg skal si til mitt første. Fader, jeg har glemt å klippe. Dødeligheten på grunn av G. salaris hos laksunger den varierer mellom vassdragene, men i gjennomsnitt så dødeligheten beregnet til 86%. I noen elver så dør nesten alle lakseungene før de blir smolt, mens overlevelsen betydelig høyere i andre elver. G. salaris vil i hovedsak sette seg på finnene til fisken, men vil også opptre på andre områder, spesielt når forekomsten av den blir høy. Hva du sier? Ja, det hardt. Hardt. Ja. Ellers det fint, da. Hva du sier, Simba? Jeg tror jeg gjør den. Akkurat her veldig, tror jeg. Veldig fint. Nydelig sånn strømkant her. Vi har kanskje en 70 meter, 80 meter. 70-80 meter. 70-80 meter, der det liksom blir litt roligere, ganske sånn tungt langt stryk. Jeg biter ikke her nå, da er det ikke noe fisk ellers, så det er noe gærent med fiskerne. Det Driva. Driva, ja. Det første... Oi. Oi, ja. Det faktisk... Vi på Rønningen her, det Rønningen. Ja. Skal være ærlig, så det faktisk 358 fra Garland med møresild. Ja, det sleit av møresild her nå. Jeg har enda en sild. Enda en sild. Stingsild. Stingsild, ja. Nå jeg jo satt også i rommet etter. Skal jeg? Skikkelig avslørt. Sett på en ny her. Kanskje fikk du les. Godtaktikken fungerte ikke. Nei, du ser da. Jeg funker ikke det her, altså. Det bare... Nei, jeg tror du må gå over til litt lettere sild, ja. Ja, nå det flytsild. Ja, så vi Driva og skraper bunnen. Fikk akkurat løsne her, jeg føler. Yes, da vi på valg til JFF. Det jo skikkelig kremvalg fra en annen dimensjon. Ja. Det her det siste året da, vi får fiske her.
Men det blir lenge til neste gang. Ja, det blir mange år faktisk, men det gir jo mer smak. Det er jo uansett hvor det skjer, liksom. Det er jo postkort. Det er postkort, du. Det er, I hvert fall jeg som er fra Trøndelag, liksom. Alt du ser der er slukstenger og ladefjell, liksom. Her er det flån igjen. Det er jo grønn her, så her. Det er jo Skorama, det der, fader, altså. Det går jo ikke så tungt. Da gjør han på vei til å ta andre runder. Han startet jo første sveipet da, med det greiene her. Men nå enda, ja. Jeg vet ikke helt hva han har gått over til nå da. Til tross for GS Laris i elva, så er Driva fortsatt kjent for å ha et yrende folkefiske. Med jeger og fisk, de har hatt mange zoner med relativt rimelig og godt fiske, lett tilgjengelig for folk flest. Ser man på fangststatistikken til Driva, så ser den faktisk ut til å være stabil til økende med antall laks fanget. Men det er viktig å presisere at tallene her bare går tilbake på 90-tallet. Altså er nok potensialet for laksen i Driva langt høyere uten gyrosmitte. Det er interessant at i Driva så fanges det en del skikkelig grov laks, og det er en god andel laks over 7 kilo. I tillegg ligger elva i toppskiktet av elver i Norge med andel storlaks. Elver med gyro er ofte blitt sjøørret eller rado på grunn av gyroen i langt lavere grad klarer å bruke sjøørreten som vert, og er derfor ikke dødelig for sjøørreten. Sjøørretbestanden ser derimot ut til å ha kollapset etter mange gode år fra 2003 og tidligere. Og selv har jeg ikke klart å finne noen som med sikkerhet kan forklare årsaken til kollapsen av sjøørret i elva. Jeg har litt trua nå i kveld. Nå begynte Gjøran på nedre del, og Ali, han begynte her i øvre. Nå hører jeg faktisk det ringe. Kan det være noen som har fått fisk her da? Må jeg faktisk sjekke. Det er plutselig, altså. Gjøran. Og ringer han. Det var noe falsk alarm. Men jeg har nå faktisk trua da, så jeg tenker nå er det bare å kjøre på. Skal vi fiske her. Og her blir i dag jeg skal liksom legge ned mest timer. Og så det er litt mer til noen timer i morgen. Så skal vi på et ikke så godt valg i morgen da, å fiske. Så nei, får bare gønne på, og så ser vi hva som skjer. For å bekjempe GS Laris ble det i 2017 bygd en fiskesperre som er plassert ca. 15 km opp i elva og skal hindre laksen å svømme forbi. Fiskesperra ble laget for å forenkle og redusere behandlingsområder, siden infisert laks, smolt og par ovenfor fella vil etter hvert ha vandret nedstrøms, og på den måten så vil øvre deler forhåpentligvis bli fri for gyro. Det finnes flere ulike metoder for å fjerne GS Laris fra elv, deriblant rotenon, klorbehandling og aluminiumsbehandling. Det mest vanlige har vært å bruke plantegifter rotenon. Men rotenon den er svært giftig for fisk og vannlevende organismer. Klorbehandling den er i motsetning til rotenon ikke dødelig for fisk, men den tar livet av GS Laris. Klorbehandling det har ikke blitt brukt tidligere i bekjempelsen mot GS Laris, så første testbehandling med klor den ble gjennomført i 2021, og man testet da klorbehandling i storskala utprøving, blant annet nedenfor fella i Driva. Den hardt der, ja. Synes du forholdene? Fine kastforhold. Det er sent. 2:50. Det er trått. Men det er juni, tidlig juni, så jeg tenker alt kan skje. Og da, og hvis man først får på noe, så er det ofte stort. Så det er bare verdt å prøve. Må egentlig bare stå på. Og i morgen skal være strålende fint vær, så da tenker jeg at da er det bedre å bruke natta enn dagen til fiske. Nå har vi akkurat fått i oss en middag her, så jeg kjenner den godt i kroppen, altså. Så nå skal vi stå på litt, og så får vi se hva som skjer. Mest lyst til å bare krype inn i en seng og legge meg. Nei.
fingrene er vonde, kroppen er vond. Det er så laksefiske, er det ikke? På grunn av gode testresultat så fortsatte man i fjor med at hovedelva der ble klorbehandlet, og sideelvene og bekkene der ble rotenonbehandlet for å sikre at man klarer å oppnå 100% fjerning av G. cellaris. I år, altså høsten 2023, så er det hvis alt går etter planen, planlagt for siste behandling av elva. Det blir tatt ut prøver av fisk i elva nå i høst og året fremover for å følge med på om man klarer å påvise G. cellaris. Og hvis man skulle være uheldig og ikke klare å fjerne G. cellaris, da vil man i så fall måtte gjennomføre flere behandlinger i året fremover. I tillegg vil det være et pågående reetableringsprosjekt for å få tilbake laksen og sjøørreten i elva. Hvis alt går etter planen, så vil man forhåpentligvis kunne friskmelde elva høsten 2028. Så her blir det bare å belages på venting og spenning på om det er klart å fjerne G. cellaris fra vassdraget. Driva, det er det største vassdraget i Møre og Romsdal, og er en veldig viktig laks- og sjøørretelv for regionen. Så en vellykket behandling, det må man bare krysse fingrene for. Jeg måtte reise hjem, mens Patrick, Ali og Nils Oskar, de ble igjen noen dager ekstra for å fiske. Og det var helt rått å se hvor heldig Patrick var. Driva! Du skal ikke ned. Du skal ikke ned der nå? Nei, var ikke det med sånn viktig skudd da? Ja. Men jeg må nesten det, vet du. Nei. Men det er bare... Jo, jeg tror... Jeg tror... Fy faen! Tror du det, eller? Fy faen, deilig. Ja, det er fin fisk, vet du. Ja, det er det. Skal jeg hente hoven? Kan ikke ringe på Ali, da? Jo. Det har faen ikke lyst til å slippe, det er jo lyst til å se på. Altså, har du sett noe Vent så da, sykt? jeg skulle tatt et K-faktor på den, det er kun det. Sirkus der. 42. Fy faen, 42 rundt. Det er 2 rundt, ja. Dette her er uten tvil. Er du klar? Fight, lus. 86 cm, 42 cm brei. Vi snakker glede, eller? Jeg er rusa på livet. Er du klar? Takk og farvel. Herlig. Fy faen. Det blir et savn å ikke kunne fiske i Driva.